Ikke som man gjør, kommer bare av seg selv. Alt som man gjør, skal man gjøre noe, vil man gjøre det vel, så halte jeg at det alt tøy, så løys, at man prøver bare akkurat først, og så arbeider man vidt hyggelig på det, og så prøver man akkurat annet, ganske så ta tria, man trøyter alle muligheter, og går med det, og hyggelig på det, og så velger man på sjur, og tar man valgt på sjur, så hokser man atter om det. Hva er godt, hva er ikke godt, hva kan gjøre bedre, så gjør man det bedre. Det kallar jeg ødelen for at edla, eller bedre. Jeg sier det sånn enskund, first you expand, først trøyter man alle mulighetene, man ekspanderer, og så, and then you select, så velger man på sjur. Det er sånn vi townløyge, det er sånn vi list. Nå jeg lista med over ui meg sjálfun. Da var smadrangur, så satt jeg inn i tegnei. Så det blitt snidjeve, og mot det som jeg mer dama best, til å gjøre bumersker. Og jeg gjør altså en nudjo tudjo, og så hittar jeg på det, og så spyr jeg andre hva det halta. Så det hver hatt det klart best, eller hatta, no? Og det sier ødel, ja, det sier, no, så det det. Og det det som regel det som jeg halter sjálfur. Men så det det, alt i ordan, nei, hvordan vi her, prøv hatta. Så så går man det fyrra og prøver hit, og hyggelig på beie, og så snakkar man om det, og hyggelig på det. Og så det liten, liten halt, det noe halt han at liten, nei. Prøva høyta lite, ja, rett, høyta absingult, hikka på det. Hva det nu best? Så vel man 8 tøy. Så lasnar kjem man av mal, det viser tøy at tar som iskja, det på samme måte. Tar som skriva townløyk til det samme. Skal det være så eller så spiller du det, du lurer etter du så, hva du opplever du, hvordan, nei, hatt det bedre. Du vet det? Så snart det. Og så det til, at arbeid og negvisen her, så stilla du til noen kjensler, og du har noe innarbeid inn ute. Sånn at du har noe ut her at føla vi, hoksa vi. Og så pjørst du ikke prøve av morgen, og du kan nesten genga der en tur og bare drøyma det fram til deg, og søtja det for deg, hatta det, og så setter du det og gjerst det på en halvan tøyme så det livet. Men du er ikke føtter til det her, du er arbeidet til det her. Men du har nekra gaver først som du brukte og arbeidet vi, år ut og år inn, og så komst du her til at du kunne det her. Jeg vet at det så. Og så ser man lista med en tar mala og størst malaroi, og så det så glad i fyrta, så kommer der atter morgen etter, nei. Og så malar drar man iver, og så har drar malarna vik, og så kunne det godt mala man iver alt, og byrja matur. Malar man iver det samme. Nu begynner det lojtjast, ta der arbeid for manar på det. Ta begynner det lojtjast. Men så det at en lista med som arbeider ned alt tøy, han fyr om han i galleria mala, eller hver han så versteg. Og så malar, og så fer han sin egna stil, og det setter så inngregg og innarbeid, at han veit, du vet det? Men likevel så kan det være sånn at akkurat ganger kjøtt og vel, at det finnes det her, han vet at det her finnes det, men så det neste så, han bergist vet det, så maler man i og alt dette, du vet det. Det imist.
Og så nesten føler jeg det østene vi bibelarbeidet. Jeg har arbeidet på Bibelen nå i 12 år. Og jeg arbeider enn. Og kunde lengst siden ha sendt 17 utgave til prentingar, men jeg er bare ikke kommet av mål vi enn. Tog at man kommer langer, ok, ting som gjort kommet i ordan. Kommet opp på plass, man nå i ordan. Men så det andre ting, og ting som man ikke følte og sa for 2 år siden, eller for en halv år siden, man knappt ble bedre å sitte deg. Og sånn, var du, alt at jeg har det så rett som mulig. Så det noe annet godt først. Det noe godt først? Eller hva det som stendur altså? Och så får man jag hade ordan men här hade inte gått först hade pura rätt men hade inte gått först så det lukkat att omskriva tandsättningen eller ta 3 åren eller ta utland här ja så hickar man tog bättre man häver Dal och Victor hitcha att raföra så vi. Og nu tar jeg rettleser så hittir jeg mer og mer på det uslensko, Gudbrandsbibelene fra 1544, men øysene vid eier biblene. Fra 1840. Hun lujtjes nek Gudbrandsbibelene, men allukal mer finpussa på nekva matar, men grundaleg stadigvæk textus receptus. Til hon var gjort, vid Bibelen var gjort kritiske teksteren til Vestgård Hors kom fram, og det kom ut i 1841. Så grundaleg rett. Grundaleg rett. Og ja, jeg har det også at jeg spyrje mot innare. Spyrje hele andan. Til at han gjør meg å føle og kjenne nær og det kommer jeg mal, og det ikke kommer jeg mal enn. Det så nekv tekstur. Det 1500 søyer, eller 1446 søyer. Landet kommer jøkken hver affær. Og så det som onkel du nei, at det skal være så, og så fer man og jøkken og gjør det alt så, men næst så leser man kanskje at hver for jøkken er trett, og så nei, gjør det for nekvær. Det skal være sinter jaunvia. Det skal ikke være annet for så, eller så. Ikke alltid. Onkel det funnet, det bruker bæge. Ta det onkel spurninger. Og ikke alltid så rævlig konsekvent, det skal være så alltid. Onkel denne gjør man undantak til det.